Hei der, Pauline her. Hver ukedag tar jeg og mine venner over Disney Channel, og alt kan skje. Kom igjen! Det blir kule spill, tøffe utfordringer og morsomme sketsjer. Alt for å gjøre dagen din litt ekstra moro. De som mener at popularitet handler om make-up, forstår ingenting. Yeah! 3, 2, 1, start! Slå eggene i pannen. Noen er hardkokte, andre er rå. Mamma mia! Rydde opp er bare én regel. Det finnes tusenvis av andre. Ikke noe dessert før middag i dette huset. Det vet du veldig godt. En time med TV-spill, og så er det en time ut å leke. Halv åtte er sengetid i dette huset, så nå er det tid for å gå og legge seg.